Oi Hei. Å, oh, fy faen å uh, Seriøst, jeg holdt på å spy. Da. Det var ikke kødd engang. OK, i dag skal jeg ikke banne, og jeg skal spille Ark for hele gang. Oh, Opsi-dupsi. Det var ikke med vilje. Jeg lover. Hei, kondulu. Åssen har du det Du har det bra? Han sier kundulu, men han heter kundulo, sier meg. OK, jeg har fått sale på de carotheratiumene. Okay, eh, jeg har ikke levela opp alle sammen så jævlig mye, da. unntatt én av de, Som er levela opp noe inn i det svarteste. Hvor den er, det vet jeg ikke. Den tror jeg kanskje er henne her. Er null jo, jeg har den en eller annen vei. Denne her med haramba, tror jeg, eller noe sånt. Der oppe har jeg Den Den skal jeg vise dere. Den er ganske rask, den er veldig kraftig, jeg har vært ute og banka opp skitt og dritt med den. Eh, så Den skal være her oppe en vei, eh, ja, level 832. De kan levele seg opp. Se på den her dritten. Jævlig grei å bruke. Egentlig ikke, men jeg tenker at jeg vil ha med meg Drake nå. Og så må jeg opp med litt på Melin. En del mye på speed, egentlig. Det er ikke sånn jævlig god speed. Men jeg skal ta med meg Drake, så skal jeg se om jeg kan få tent noe vannskitt her. eller noe sånt. Jeg vil bare finne ut av hvor god den her faktisk er. OK, den har veldig god damage. Så jeg må passe meg noe jævlig. Så jeg skal gå under her nå og se. Syns du så store mengder med dritt her. Uh, OK, det er veldig mye skitt som ikke kommer til å tåle med i det hele tatt. Satan, de der er kule, faktisk. OK, alt jeg kommer til å røre under vannet, er garantert til å bli drept. Så jeg må bare få tak i en liten sånn fisk eller noe etter hvert. OK, hva sier dere, vil dere at jeg skal få tak i fisk? Her er det en sånn alfa-greie. Jeg vet ikke hvor kraftige de faktisk er. Okay, jeg må opp med Melly noe jævlig. OK, de der må faktisk tåle ekstreme mengder beat up-shit altså for den 16 Black Pros. Veldig bra, egentlig. Det er bra å ha. Men nå, hvis jeg skal temme noe annet enn planen... Så skal jeg ta med meg Medison Evie, for Medison Evie er faktisk ekstremt rask. Ok, må bare krabbe. Jeg skjønner ikke hva Harambe driver med. Du er der og koser deg nå? Vi pusser tenner, Harambe. Husk det. OK, Medison Evie, husker dere hvor rask den her blei. Sånn her er sk Oi, dæven, den har fått levelen, da. Oh! OK, uh, her er det Jeg vet ikke fjell. Der er det en delfin og sånn. Skal sjekke om jeg kan finne en jævlig god delfin. Et sånt bra level, for da har jeg faktisk alt jeg trenger. Så Jeg hopper uti her. Jeg har jo uh, Jeg har jo Golden Treat, så jeg kan passivt tame alt. Level 21. Nei, det er ikke bra nok. Men jeg skal lete litt rundt etter gode delfiner. Så BRB. Dæven, her satser vi livet. På lemma. OK. Wow, en gul. Stakkars. Den sover. Vi kan ikke la ting ligge og sove her. OK, BRB. Okay, jeg tror jeg har funnet den perfekte. 542. Lett! Lett! OK, seriøst, er det så fort gjort å temme oh, en? Oi, helvete, han jævlig dårlig oksygen. Den burde jeg gjort noe med. Helvete, nå har jeg kødda det opp og til her. Uh, OK, hvis du bare venter der, så skal jeg fly og hente en jævla sal for noe mat og kose meg. Så BRB. Oh yeah, OK, nå er den der nede. Den er fortsatt trygg som faen. Jo, fy faen så mye mat jeg har. Det skal jeg bare kjøre i meg noe jævlig. Det var faen så fort jeg faktisk ble sulten. Sånn. Ok, Veldig bra. Nå har jeg en salg til deg, min gode venn. Ikke jo såro. Er ikke det Jeg lurer på om Way tells i vann. Å, jævlig nice. For en jævlig dårlig oksygen nå. Så jeg må i hvert fall få tak i sånn scoober suit. Sånn. Det er veldig viktig at jeg får tak i, i hvert fall. Okay. Jeg må få den der jævelen der etter meg. Kom hit, Madison. Der, De ja. Flinke Madison, Ivi. Din flinke jævel av et dyr. Svømmer ned i vannet og greier. Veldig bra. OK, OK ok. Uh, Hvor er det best for meg at jeg har den her, egentlig? Nei, jeg må fortsatt rundt, tror jeg. Jeg vet da faen, egentlig. Men let's go. I don't care. If anyone is here, it's Kotja Lafraie. Motherfucker, chit as mother. hell. Jeg yeah, fikk en fisk, jeg yeah, fikk en fisk, for faen. Jeg fikk en fisk, jeg fikk en fisk, og Madison Nivia med meg. Madison Nivia med meg. Er det her er det er best for meg å ha den? Er det her er det er best for meg å ha den? Jævla fitte. Bare sov, du. OK. Men jeg tror du må være litt lenger ut i tilfelle, og så må det lages en innhegning her etter hvert. Jævla fitte. OK. Uh, health, jævlig mye. Og så Hun blir der whistle passive. OK, nå ligger den trygt her. Satser mye på. Så når den her kommer nå nærme meg igjen Ok, Blir den angrepet nå? Ok, Jævla idiot! Jævla manta, faen. Jeg må ha manta etter hvert og år, men ikke ennå, for det jeg har jeg ikke kontroll Der er medisinen. <tøk> når jeg ser hvor nærme huset mitt er, dør fisken helt garantert. Men i så fall har jeg lært noe. Det er det viktigste. OK. Jeg var faktisk veldig nærme basen Nei, var det det? Jeg parkerte nedi der. Her er basen min, jo. Ja. Så jeg er egentlig rett på utsida av basen min. Så det er jævlig bra for meg og alle andre i verden. Tusen takk, dere. Ja, OK. Bare tosik, tosik. No, to sek. Tusen takk alle sammen for at dere så på. Denne episoden. Hvis dere likte den, like, favorite and subscribe. Så snakkes vi i neste episode. Ha det.